I dag så skal vi på Universal Studios. Ja! Ja, det blir kjempekjekt. Det blir amazing. Hva jenter da? Vet dere hva jeg gjorde i går? Traffet du han? Jeg var sånn at... Han var på sin første date! Din første date i rommet! Ja, i Hollywood, oh my god! Så gøy! Hva gjorde dere? Først tok vi kaffe, og så kjørte vi litt. Og gikk tur i fjellsjø her, og i lysen og sånne ting. Og så var det var bare helt fantastisk. Kjørte rundt i hilser og viste hvor tjenester han hadde bytt. Oi! Så nå, følg med nå, Ole. Det her skal være med på vloggen din. Ja. Nå er vi ut forbi Universal Studios, fått billettene våre, og nå skal vi inn i herligheten. Jeg vet hva jeg gleder meg mest til. Så alle gleder seg til masse sånne forskjellige ting, men jeg gleder meg mest til Wisteria Lane. Desperate Housewives, fy furan, det er det jeg gleder meg mest til, jeg mener det. Wisteria Lane. Jeg elsker på stedet for det. Det er dritbra. Nelly tror jeg er famous. Vi er famous. And they didn't even put up a fight. They didn't even make the sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every room. Are you on the mark? Guest check out of the hotel, so there's another vacancy. Yay, that's great. Oh, okay, he saw me and he... Oh, that does not... I don't like the look in his eye. No. He's reaching for his coat. Is that a present? That's not a present, that's a knife! Tommy, let's get out of here! So guess I'll go. But I'm not a
Civilization may start a new one.